Åpenberingen 20:15. Og hver som helst, og fannst ikke skrivavur i luftsins bók, vær kastavur inn i eldskjelven. Hein i skårene. Du skal dodja en dag, og vender du ikke om var en tann dævur kjemur, så kjemur ditt navn ikke standa skriva i luftsins bók, og du vær kastavur i eldskjelven, endelengur. Vær som da brenner i allar æver, til en kavhøytne klotte. Kan bara säga där. Det är inte hjälpa där att du varst ögna för baptist, att du ögna för varst av kristna folk och kanske helt över omvändan, men så kuvändi och fast ut att tänna färna någon. Så visst som du är han som du nu är där, så kan du säga där att du fast i helvete. Det är fullständigt lägga handen i hjärtat, du har ett helvetesbad. Og en satans unge og en satans tænare. Og okkara myndløg, vi som kristen, til henda bautjen her. Og du snakkar om at tolka, til en spurning om hvordan man tolkar skriftene. Det er ikke mye hjelpa der å døma deg. At du er tolka det så og så. Hatt bare en undanførsla, at øtlandan tolkingen her, folk snakkar om at tolka til å borteforklare. Tar at tolking til borteforklaring og ikke annet. En annan kavhøyen klottja sura kringvarpen til Jan Lamhauge. Gåsne fyrrøyga seg til helvetes eld, og til helvetes baden, og en frafallen høymamisjonare, som i det er nokta Jesus. De kunne ikke si at de ikke vita bedre. De da vita bedre. De da vita bedre. Og han den her høytna ljósharda håran i framsøkn som var i sendingen til Heina og Gjørskveld, de må øyne fyrrøyka seg til helvetes eld. Kavhøye lorst enda pakk. Djevelsens unkar. Orma avkoming hva til deru. Vi talte av fram å prætika Guds år. Vi her inn i Skalafjørnen og norran for okkon her. Vi talte fast vid Guds år. Så kom dit kavhøyten og kloddar så i havnene tjäna Satan allt vad det vilja. Och fylla förja land vid lign för allmänna pengar. Så vi vill tvinga att betala jag har 2000 kronor till att losta kringvarp i marre. Var det frivilligt så har jag inte betalt några kronor. Det är inte ta värt. Det är fänans apparat. Allt som det är då. Ösni han sjálfur finner kåpa. Helvetes unge. Og et satans apparat. Det kan ikke dødler og sjore. Det er et liknar apparat og et satans apparat. Alt som det er. Og hans instanser, hans ståner her tjatukon. Hver som helst og fannst ikke skrivavur i luftsins bók var kastavur i eldskjelven. Luftsins bók. Hver skriva i luftsins bók? Til de som har vendt og fylgja Jesus. Mohammed kommer ikke hjelpa øyne mennesker å døma deg. Buddha kommer ikke hjelpa øyne mennesker å døma deg. Og jeg heldur Allah. Allah er ikke Jehova. Kan jeg bare fortelle til kun. Jehova er okkara god til fægi vår Herre Jesu Kristus. J-E-H-O-V-A-H. Tjei bøkstavar. Lukas 20 fra 16 til 20. Og tar tjei til kom og atter vi frøye, siande, Herre, sjalt djevlaner er underbrottlir i fyrir okkon, djøgnun navntutt. Og han sier vi tar, jeg skåa i Satan som snarljøs falla fra himne. Satan er nemlig fallen fra himne. Han var Lucifer. Nå er han Satan. Det var Lucifer som fall. Ikke morgenstjøtnan. Og i Jesaja 14:12. Jesus er morgenstjøtnan. Og i oppenberingen tverrferer. Og i Petsebrøven. Så jeg gjevet ikke mått til å trakke og høgormar og sportrekkar til det som gjør det nå, og trakke det ikke nyer. Det er helvetes unkar.
og iver öllun måtte fudgjendans, og ønske skal vi nøkron mittlun møyna tikkun. Hauast hetta, og i hesum fegnest ikkje at andaner underbrottligere i fyrtikkun, men heldur fegnest av tog at tikkara nøvn oppskriva og i himne. Nøvnene tja tøymen som fylgja Jesus oppskriva i himne. Ikkje tja tøymen som øynafer var omvendir, men så vendu borstur og fer ut i heimen. Tarra nøvn stand ikkje oppskriva i himne. Heine oppi skårene tutt navn ikkje oppskriva i himne. Du er en satans tænare. Det kan du en familie vita. Det kan du en omma vita. Men hon bia fyrir der. Måtte du tøv finne nøye til omvendingar til en helvedes liknare. Du skal nok hava sagt vi kjeldene, ja, at vi gjerra sendingar om møgnjøtnar i fargen. Kunne vi ikke slippe snakka av tikkun òsne. Og så har de brukt torra gautrunne og torra velvilja, utan å si at de hva det atlav. Så tåsadet vi et stakkala vatte som heldig seg være samkyndan. Han ikke samkyndur. Han tro til liggende at han fødder, at det sånn her, til han som han han og skal samkyndur slik til. Det året yngre enn 1830. Hikker du en av gamle årabøk fra 1823, så finner du hverst homosexual, eller pedofile. Det eneste du finner til sodomite. Og det som det merker, og i årabøkene til Noah Webster fra 1828, til sodomy a crime against nature. Ja, sodomy, det det som det Det sodomitter. Det var gjørset til sodomitter. Og det en liggen fra utgangspunkten av at en mæver samkyndur. Det han ikke. Ikke mæver samkyndur. Hvis han bergist vi tar trådene der og sånn sinne, ja, så han forvirravur, kvekklavur, forvirravur og stakkalavatte, stakkalavatte. Og til en satans ligne at han samkyndur. Han skal bare komme bort fra til lignende, og få vite at han skaptur, og tryggva til at han skaptur rett, til det han. Og så skal han få hjelp og arbeide vid tog. Og han kan ikke gjøre seg ut til at livet sammen med en mann, eller for å gjøre kinslige ting ved en mann. Det sint. Og han sier om det det som han tror. Måste du selv om du tror, ja, men jeg tror jeg, onkel Mæver sier, ja, men jeg kan ikke vite, jeg tror jeg være sammen med bøttene. Jeg tror jeg at gjøre akkur kinslig for bøttene, så det rævlig sint. Eller Mæver sier, ja, men jeg tror jeg dreper seg konen her, og så dreper han. Så det rævlig sint. Det akkurat det samme hvis jeg Mæver tror at for vi gjør en manne, så det sint hvis han gjør det. Og lignen som til pumpa ut det, til at her samkynne skal finnast. Samkynne hever ikke gilde. Ikke gilde. God ikke skapt ut et øyneste menneske samkynt. Ikke ut, heine. Held ikke til. Onkan. God skapt menneskene bøyna stendt og brettgarden, men ter søtja mong ringbrøgt. Der søtja mong ringbrøgt, men Gud skapte henne bøyna. Men så fettler hun, og så tror hun liggen. Hadde hun liggen til pumpa. Det hva det Og hver som helst og fannst ikke skriva av vår løyfsens bøk, være kasta av vår inn og i eldsjækven. Jeg sa ut av netten at det var en koreansk jenta eller kona som har upplevat här att hon så helvete. Och hur det var det minns jag akkurat till en 4-5 år sedan hugde efter det. Men hon upplevde det här och sa det och sa punslena som det får ner i helvete. Att det var punt det är djävlar här, det är sig djävlar så är det som de kallar demoner. King James kallar det djävlar.
King James Bibeln tåsar om djävulen, the devil. Men så devils, och det som det kallar demoner. Men demoner är slett det rätta ordet. Tog att hickar du i åraböcker så ständer att demon till a deity. En goddömer som tillber demoner. Men säger du en djävul, ja så det akkurat det är. Det lyser så väl det och akkurat malen, bäg enskun och förskun. Tog demoner, devlar. Ja. Jesus kastar ju devlar i evangelion. Han där gentan här hon dos väl att måla och hon målar i så allt det som svanar i helvete. Och hon ser folk. Hur det blir punt. Hur det blir punt i helvete. Och det är negg folk som har särslukt. Jag var ju nu i helvete. Jag upplevde det. Och i en 20 minuter och i himlen. Jag var väck i 30 minuter. Jesus visste mig. Bäg himmel och helvete. 1. januar 1925. Så jag var i disse tingene. Men min vinterløg er altså Guds ord. Enska og føreska King James. Lukas 16 fra Nujjan. Det var en av så ryker med som var kladder i purpur og funtløyn og gleddest marglætesliane kvande. Gleddest marglætesliane, marglæte til luxus, han levde i sus og dus. Og det var en av oss byttare nevnt Lazarus, som var lagt ved hans apostor, fotler svarun. Og tråande av være mettar vid målen som fotler fra båren og tjatt rygga mannen, her har trætt kom hundan og slokt og svar hans herra. Og det bare også, at byttaren døye, og være av ønglen båren inn i feng Abrahams til paradis. En rydde med døye i øysene og være gjerraver. Og i helvete lytter han opp eionsøynen. Til her til å vakne opp hein i skårene. Til til helvetes. Det kan du bauka. Og det kan du seksøkja med fire. Det skøyt jo. Men det kan du vite at det kan alt farge folk vite at det du vil har vært baptist. Det er ikke hjelpa der. Du har et helvetesbaten og en satans unge og her er en lignare og en vittløyare. Du har et ambo i satans hånd. Du var ringa straff i helvete. Kan du bare fortelle deg. Og i helvete lytter han opp eionsøynen, verandi og i punslun, being in torments. Ikke poinnon, han er ikke bare ilt, han ble punslaver. Og ser Abraham lengt bortfra, og Lazarus i fengje hans herre. Og han gjeila jo seg i feir Abraham, hev miskunn over meg, og sendt Lazarus at han må dippa tippen av sine fingre i vatten, og svela tungomøyne, til at jeg punslaver, og jeg som loa. For I am tormented in this flame. Han ble ikke opprenter. Jesus sier mengast det at helvete er en eldur, og en hel, Bibelen tar om hel eld, hellfire. Og her tar det eldur ikke sløknar. De brenna og brenna og brenna og brenna. Og det som jeg har hørt til at de vil at disse ytterlig andaner utføre punslan av de som er her, og tar kunne godt eta deg opp, eller stinka deg, og holde vekser atter, så får det fri øyne stund, men så kommer han atter og gjør det samme. Og folk som har loje, tar det tunga ver brent og toa og hala ut og sånt, og så vekser han atter. Og folk som hadde misbrukt bøten og anna, de ble punt på en måte, og så han øysene en andre kona, Mary Baxter. Hon sa øysene til at det var en avvis puntsla fyrir sodomittar, det som tid podra og kalla samkjent, det er ikke samkjent, det er vittløyd, det satan vil loje fyrir dem, og tar det innasta, at det er samkjent, og så halde det, det som er det, så kan det bare fra livet sånn snær. Så som Arne Abrahamsen fortalte i Jørskvalde Kjolvor,
Og han fortalte til at onkel Klodde ur Danmark var kommet jøkken agape, og jeg fortalte om til at du må ikke glemme til sjølvan, Gaue. Du må minnes til sjølvan. Og du må komme vågjere i ditt og datten. Ja, hver måneds til vi, du må glemme til som ferie er, og ferie inn i det nødja kapitlet, det som du har funnet av, det som du erst. Nå er du samkynter, og du måste leva såles nær. Hadde vi en satans svigaprofetor, kom inn i kjelten og jøkken agape. Hadde øyet det halde ute, Paul Høy. Men det er så blind og gautrykven at det halva er det halva mer nok. Men det var jo vel av. Det tog jo vel å si. Det har vi vita og i 20 år til det. Ja. De er homoseksuelle, nei, de er ikke homoseksuelle. Sodomittaner, de som levde i Sodom, som og sint som det gjør i Sodom, de ble puntet på en avsammata. De ble spent opp, bøynene sunter, og så kom djevlar her, vi gløvande høyten røren og stunker rørene opp i endatarmen og opp inn ut deg, og de uldu her. Sørst du, for tog om du opplevet her og i tøyne løyve, må en tra til samme kyn, så er det ikke lov til å gjøre det. Og gjørst du det, så synda du. Og om du hever til traina, så kan du be god om hjelp, og han kan grøa det til å bruke for grøying. Det var rett, det som kom fram i sendingen her gjørskvalget, at de bjør av dem ankra hjelp i USA, her som det var så grøyingar sentur 4 sodomittar. Det øynaste du bruk for til å være vaskavur. Og i sinnen og hjertan. Du erst ikke samkyndur. Og djevet du ut i samkynt, eller samløyv av samme kynne, eller vi samme kyn, så djevet du ut i sodomittist avlevna, og du først i helvete fyrir det. Eller ikke sjøy hvert øyter, eller ikke sjøy hva snakker vi, politist, løgmann, dangstvald, rujtsumpå, fløyt i det. De kunne ødelig etter lort. De kunne helvetes lignare pakk. Alt som det der. De kunne ødelig være dømt av Guds åre. De skulle ødelig ryse opp, og efter det, og ta være et kvitt hasett. Ta være et kvitt hasett, de kunne standa frem og fire. Og god kjører dømme til kun. Og finnes tykkere navn ta ikke skrive i løfsens bøk, så vil det kasta i eldkjøpen. Heine opp i skårene. Og tusen var ferdig ned i helvete, og djævlene kom bindende her, spenna bøynene av der sunter, hita et rør, og stinket opp i anus av der, heine opp i skårene. Til et helvetes baden du erst. Kan du bare fortelle der? Så varst du til, så ranker tåra sagt der sannløygan. Til et helvetes lignare apparat. Fanen øyde. Okkara øynaste myndeløy er Guds år, og vi halda det opp og prætika det, og derfor halda av fram at gjøre. Og i ødelen for ned, kan jeg bare fortelle der. Vi leser videre, men Abraham sier, «Sonur, minst til at du i tunnelufstøy tøkst vi tunnen gautingon, og lykkaløys Lazarus idlotingon. Men nu er han trostavur, og tu erst punnslavur. Det kommer tu å være heim oppi skårene. Du kommer å få høyt jaden oppi skårene av der. Jeg har sett deg så jeg sa til et annerledes for første fer, at du har fotler i djevelen. Du var simpelt en demonbesetter. Det øyneste at du brenner fire, og til det som hadde kringvarps patje brenner fire. Og du kan ikke trøyvast her, du kan ikke hava det godt der, Sjore, utan du er en satans unge, en Guds avnoktande djevel. Som Jan Lamhaug gjørs nyer. Alt dette patje, Sjore. Og tu ert punnslaver, ja. Og omframt dette, og i middelen okkon og tikkon, er det et mykje svalg fest, så at tar som vil ferast hene fra til tikkara, kunne ikke, og jeg kunne tar ferast til okkara som vil komme hene fra.
Ta sier han, jeg bier til tessvegna feir, at du vilderst sendt han til husar feirsmunds. Nu ber han Abraham senda Lazarus til hus feirsmunds, til husar feirsmunds. Til at jeg har 5 brøver, at han må vittna for tøymon. Vittna for tøymon. Hvordan kan vi ikke vittna for her, heine skårene? Det eneste du gjør, du bare lukka ditt hjärsta och din öra och väntar bort från Jesus och öppnar tunna skåre för Satan och han pumpar hjärtan från. Du är andaliga. Du är en andaliga så du mittor du erst. Och en du minst lika stor så du mittor som näkar annar. Och du vittlar Guds folk och vittlar färjar mot folk och det släppte släcka gera. Även mot influensa i kropp. Jag kommer att avduka det, jag kommer att standa där emot det och kalla det till som du erst och säga det för du färst, to färst och i helvete. Det här du färst, hvis du inte vänder om och det har vi ångat tryck att du näkan till färst att göra. Du har långt att vänta om, du har långt att vara omvänt röjna för som förstand det. Skall det öjdas för jag vet inte om du vet det. I alla för nu är du en satans apparat, en frafallen baptist. Och det som jag vill säga till är att folk som har varit innaliga men vänder sig bort och avnokta Jesus och för arbeta emot kristendomen, det blev delbesett. Här tycker djävulen iver och han har tycker iver satt här han upp i skårene. Fanen pumpade upp i tunna skår och henne. Och tar vi du hiva av eldkäkven och där vill han komma pumpa glödande höjdrör upp i tunn endatarm. Tåsa ta om tålsemme tunn helvetes åtlor du erst. Du är ett helvetes apparat. Det har 5 brøver at han må vittna for tøymon, at ikke tøyr øysene kom inn i dette punslested. Helvete er det punslested. Into this place of torment. Place of torment. Jeg forstand at du ikke skola i England gale. Her er det bare Lars Fanaskap. Så du skiljer hva place of torment er. Place of torment. Det er ikke place of pain, place of torment. Torment er punsland. Men så er det onker som utøver det. Og det som har vært i helvete, det som har sett helvete, de vittner til at det er sånn her. Ytlo andan djævlan her nere, de punsla de som er her. Og det er imsa grader av punslan. Og de som har livet i sodomi og i sinne liv her gjør, de får ringa punslan nere i helvete. Ikke øyn av dem som lemmals. Ikke at det vender om. Abraham sier vi han, tar heva Moses og profetarna, let høyra tøyr. Og han sier, nøy feir Abraham, men om øyn får tiltøyra fra tom deio, vil jeg tar vende om. Han vil heva at Lazarus skal rus upp fra tom deio, for jeg vittna, for sønner familie. Sønner familie? Apropos familie, apropos ommo og mammodøyna og ditten og datten som har bifyrt der heine. Til som har dødje fra til helvedes, og ta ikke om det kan gå for deg, ta vær sannøyd som du vil til ligva, for at de følger folk om at bøtnene ikke må høre til at de må trykke Jesus, annars for at i helvete, det er sannøyd. Ødel må trykke Jesus, annars for at i helvete. Løk med over denne drottning, og ødel denne drottning. Henne kom denne røya. Og danske prinsen som akkurat nå deier, hvis han ikke var frelst, så er han i helvete. Hvis han ikke tror Jesus og hei sånne synder vaskeier, så er han i helvete. Og i helvete, og i helvete, og i helvete. Og de som fåra bøtnen er kommet til Jesus, som han da ljøs har det heksen i framsøkn, som du snakket vi henne. Han da ljøs har det heksen i framsøkn, som har løs under bøtnen fra Sarepta. Du vet at du finner vite til at et helvete er til. Hun får sånne bøttene fra å komme til Jesus. Det er veldig henne friere at
at en milnestøyne var hongt om bøyn henne, og at hun var drukna i havsens djup, enn at hun skulle være i øynene av som minstu som trygg var Jesus til møgnboa, og til hun. Tog om hun dodja, ta i hun dør, så fer hun ikke bare en miln. Men hun kommer å være bleka ui eldsjekven. Ui eldsjekven, ui helvete vittar, tun heks. Tun heks, tun heks, tun heks, tun satans likvandi heks, satans apparat, framsøknar, devilsett pakk, godleises lorstendar, djevle avkom, orme avkom, satans unkar. Vers 1, og han sier vi han omtøyr høyre ikkje Moses og profetanar, og heldur vilja tør vera sannførder, til at øyn røys fra tøymon deio. Og til vi ser, jeg vil se til at folk ser under, folk fer under og tenker at suttja, som man sjåver finner kåpa, man fer under, man byr, og ta fer under, og så er det suttja. Even naturlig ting fra gode. Folk blir grøtt, vi tess li, fra meg så er det, og allukal vil det ikke vende om. Allukal gongt av brøya dømsens vei er rett og tjene satan og flenner bort og spottar og arbeider for satan. Det kan gjøre dere klare for i helvete. Det gjør satans pakkar sore. Og trønder vattnet den helvetes ondskje. Gjør så vel. Men man ser bare til at det kommer bare inflasjon og i kringvarpet. Det nu åpner nu skal en utvarpsras byrja, utvarp våar. Våar men røysen trøyter av kringvarpen. Og så vidt er her inne. Vidda finnes jo en tjei. Og brekkar han aula. Han brekkar grøt for jokken inne. Ruttlar bastøynar borstor. Og man går til himmelen rutta sånne KVF borstor. Han den satans støyne sur i havnene, og ruttlan, bare, altså, det er det vårt, nyer i avgruntene bare, og Jesu navn. Amen. Så heiten i heine, til et helvetsapparat, dette måste tåla. Dette måste tåla. Og tenk imot det, dette er den øyneste bjergjeng. Det som Jesus har gjort for deg og Golgata krosset, som du øyne forhørte, som smadrangur, men som du ræka. Hetta burde du holdt. Heter han ikke krossur jeg bæra. Kristus har båret en kross. Det eneste krossur vi skulle bæra til å fylgja Jesus Kristi. Det en krossur i Jesu heim, særlig nå i Jesu enda tog. Nå tar jeg alt spennende imot det. Nå gonger man imot streimen, men det gjør vi så. Men alt som du ikke kommer til å tåle, det tar jeg devlaner, kommer at hita seg røren og stinga det opp i endaterminater. Ta ikke om det øyla, og ta ikke om det innskja til at du har lust etter meg. Og etter tøymen som rønt av formena det, rønt du at boa trunna ui det, som du skakar der undan, eller kanskje du hei øyna fyr. Kjenner du baptister rett, så trykker jeg det at har du øyna for å være i kæren, har du øyna for å være frelster, så er det avgjør frelster, så er det avgjør fortapter. Og nu var en stund. Det kan lukka fortelle der. Så du kan vende om. Du kan vende om. Og ja, Olvar, hetta måste tåla. Hetta måste tåla. Du er en hemtar ætsøkning mot de kristne. Du heter okkur kristne. Det er ei sunt, altså. Det ser man øyla vel. Men det var ikke gav mamma at du stendte framfor du kvita downstålen og hinn efsta deg. Ta ikke om det bøna, ta ikke om det pipra, men ta vi det for sånt. God kommer at åpna løvsens bøk, og til navn kommer ikke finnes der. Og du vil hiva i eldsjegven, og her kommer det pøynast i alle ræver. Hvis du ikke vender om. Hvis du ikke vender om. Og kommer det å gjøre til at vi ånga tiltrykk til. Du giver det fullt og holdt,
og i arbeid til Satan. Hva gagnes der? Du kommer at engra deg i helvete, Jesvel.